Hei, og hjertelig velkommen til nok en ny fluebindevideo. I dag tenkte jeg at vi skulle binde en marflo. Og det finnes jo selvfølgelig mange måter å binde en marflo på. Men jeg liker å binde den på en ganske enkel måte som ikke tar så fryktelig lang tid. Så det jeg starter med å gjøre, det er rett og slett å binde inn en kobbertråd som jeg senere skal bruke som ribbing. Sånn, når den er bindt inn, så fester jeg et tynt, gjennomsiktig plast av noe slag som jeg da skal bruke som ryggskjold, og det materialet heter Bodyflex, og det skal da liksom bli det skallet til marflon. Sånn, når det er bindt inn, så tar jeg da dubbing, og da bruker jeg en litt sånn rosa, rekefarga-aktig dubbing. Som jeg da spinner på. Så gjør jeg det litt sånn etappevis. Og dette her er en flue som kan være veldig lurt å ha i ulike størrelser, som jeg egentlig sier på alle disse mønstrene jeg viser dere. Jeg var fisket på fjellet for noen år siden, da hadde jeg nettopp begynt med fluefiske. Men da husker jeg fisket mye med marflo, jeg fikk ingenting. Mens pappa fikk noen fisker, og brutter'n fikk noen fisker på mark og dupp og sånn. Og da sjekket vi hva fisken hadde spist, og da hadde han spist sånne bitter små marflo, og jeg hadde jo da selvfølgelig bare store i boksen, så det var jo ikke så rart at jeg ikke fikk noen fisk, men man lærte av den opplevelsen da, for å si det sånn. Og så tar man da ryggskjoldet, som man da bretter over og helt fram, litt kortere tråd bare, sånn. Og så fester man den 2-3 tørn. Prøv bare å klippe av den lille biten som ble igjen. Og så går man da etter med ribbingen. Så fester man bare kobbertråd. Og for syns skyld så pleier jeg da å legge bare, ta et tynt lag med dubbing som jeg spinner på tråden,
Og så bare tar jeg det over ved hodet, som jeg da dekker over den lille som man ikke ser at man har festet. Slipper å se bindet, så synes ikke det ser noe fint ut i flyboksen. Og så avslutter jeg med kulepennknute. En 3-4 ganger. Og siden knuten da blir jevnt bak kulo der, så trenger man ikke å bruke noe lakk. Sånn. Så klipper man av tråden. Og der så har man en marflo. Så en superenkel flo å binde, og fisker veldig effektivt.